Mitt navn er Ingvild van Asmervik. Jeg er biolog og jobber i Naturvernforbundet og har tidligere jobbet i La Humlas Huse. Og på denne halvtimen så skal jeg ta dere gjennom 10 humlearter. 6 av dem er veldig vanlige arter, så det er stor sannsynlighet for at du vil kjenne igjen noen av disse etter dette kurset når du er ute og ser etter humle selv. Og så skal jeg gå gjennom 4 humlearter som ikke er så vanlige. De er litt mer spesielle og veldig, veldig kule, synes jeg, og fascinerende arter. Når jeg har gått gjennom artene, så skal jeg si litt om hvordan dere kan lære mer om humler. Og så skal jeg svare på spørsmål. Så hvis det dukker opp spørsmål underveis, er det bare å skrive dem inn i kommentarfeltet, så besvarer jeg noen av dem til slutt. Og de jeg ikke får svart på, de besvarer vi skriftlig i etterkant. Og så er det jo sånn at særlig for dere som ikke kan så mye om humler fra før, så kommer jeg til å komme med mye ny informasjon på kort tid. Men dette blir tatt opp, så det er bare å se det igjen så mange ganger du vil på YouTube eller på Naturvernforbundet sin Facebook-side. Og før jeg begynner å snakke om de ulike humlene, så skal jeg bare ha en veldig kort introduksjon til humler. Og humler er jo insekter. De har 6 bein og 2 par vinger. Og de tilhører insektsgruppen bier. Så alle de gangene du har hørt noen si humler og bier, så er det litt feil. Det ville vært mer riktig å si humler og andre bier. Og i Norge har vi påvist hele 208. Ulike biearter, hvor 35 av disse er humler. Og de fleste av humlene er sosiale bier, det vil si at de danner samfunn hvor ulike humler har ulike arbeidsoppgaver, og vi deler dem inn i ulike kaster, dronninger, arbeidere og hanner. Og dronningene er de som er størst, og de er de eneste som overvintrer, og det er derfor vi bare ser store humler på våren. Rett og slett fordi det bare er dronningene som lever da. Når de våkner fra vinterdvalen, så finner de et sted å bygge bol, og så legger de masse egg og får masse små arbeidere som skal hjelpe henne da med å sanke mat, og med yngelpleie, og med å holde riktig temperatur i bolet. Og litt senere på sommeren så produserer hun hanner og nye dronninger. Og det er dronningene som er størst, altså, og det er de som også er lettest å artsbestemme. Så når jeg beskriver artene i denne presentasjonen, så er det dronningene jeg snakker om. Og så håper jeg at dette kurset vil inspirere dere til å gå ut og se på humler senere denne sommeren. Og da vil jeg anbefale dere å gå ut steder hvor det er masse villblomster, for der er det mest sannsynlig at dere finner humler, som da er på matsanking etter pollen og nektar. Og en annen fordel med å studere dem her, det er at når de sanker mat, så er de veldig opptatt med denne arbeidsoppgaven, og derfor så blir de ikke så forstyrret av at noen sitter og følger med på dem. Alternativt kan man bruke håv og glass for å se nøyere på dem, men da er det viktig at man vet hvordan man bruker håv og glass uten å skade humla. Og så er det viktig å aldri ha humla på glasset lenger enn nødvendig. Det siste jeg skal gå gjennom før vi begynner på artene, det er noen begreper som vil gjøre det lettere for dere å følge med når jeg forklarer hvordan de ulike humlene ser ut. Så alle humler har en tredelt kropp. De har et hode, en mellomkropp og en bakkropp. Og denne behåringen bakerst på bakkroppen, eller på rumpa, den kaller vi for bakstuss. Og den er ofte en annen farge enn resten av humlekroppen. Og hvis humla har en stripe som skiller seg ut fra hovedfargen, så kaller vi det for et bånd. Og hvis den stripen er helt oppe ved hodet, så kaller vi det for kragebånd. Ok, så den første humle jeg tenkte å snakke om, det er markhumle. Den finnes i hele landet fra sørspiss til nordspiss, men den finnes ikke helt oppe i høyfjellet. Den liker seg både i åpent terreng som kulturmark, men også inne i skogen. Så den er en av de humlene vi kan takke for at vi får blåbær på sensommeren.
Og den lett å kjenne igjen ved de to fargene som skiller seg ut fra den ellers svarte kroppen. Den brun eller rød-oransje på bakstussen, og så har den et sitrongult kragebånd. Og den ligner altså ikke på noen av de andre dronningene, så den lett å kjenne igjen. Og det også en av de minste dronningene vi har i Norge. Og blant de første som våkner om våren, og de første til å produsere arbeidere. Og derfor så heter den The Early Bumblebee på engelsk. Så har vi steinhumla. Den mye større enn markhumla. Den også veldig vanlig, men bare i lavlandet og bare opp til Trøndelag. Den liker seg ikke like godt i skogen. Den mer i hager, veikanter, kulturlandskap og bynære strøk. Den kjenner man igjen ved den tette, jevne og helt svarte pelsen, som klart skilt fra den skarpt rødfargede bakstussen. Og den nesten sånn ildfarget, den bakstussen, og tenker at det kanskje kan være en grunn til at mange tror at humla brenner. Det altså en myte. Humlene stikker, akkurat som andre bier. Men de kan gjerne stikke flere ganger på en gang når du først stikker, og det mulig at dette gir en slags brennende følelse. Så har vi åkerhumla. Den vanlig i hele landet, bortsett fra Øst-Finnmark, og ikke så veldig vanlig i fjellet. Den kan man kjenne igjen ved at den brunoransje på hele mellomkroppen, og så har den samme farge på bakstussen, altså brunoransje der også. Og da har vi litt ulike varianter på forskjellige steder i landet. Så for dem av dere som bor i Nord-Norge, så kan åkerhumla ofte være brunoransje på hele kroppen. Sånn som dere ser på det øverste bildet her. Og for dere som bor i Sør-Norge, så kan åkerhumla ofte ha grå hår akkurat mellom mellomkroppen og bakkroppen, sånn som dere ser på bildet nederst her. Så har vi trehumle. Den også veldig vanlig over hele landet. Liker seg i hage, nær byen, men også ute i skog og mark. Den veldig tidlig ute om våren, så den kan man ofte se på selje eller hestehov. Og den kjenner man igjen ved at den også akkurat som åkerhumla, brunoransje mellomkropp, men bakstussen hvit. Så den kan man skille fra hverandre her, altså dere ser at begge har brunoransje mellomkropp. Og så skiller man dem på bakstussen, hvor åkerhumle også brunoransje, og trehumle hvit. Så kan jeg også nevne at trehumlene, som det kommer fram av navnet, de liker å danne bol i trær. Men de kan også finne på å lage bol i fuglekasser og i husvegg. Så har vi jordhumle, og vi har fem ulike arter i Norge som jordhumler, men de veldig vanskelige å skille fra hverandre i felt. Og noen ganger umulig, noen ganger må man faktisk bruke DNA-analyser for at det skal bli helt riktig. Og her ser dere utbredelsen for lys jordhumle, og da ser dere at den finnes i hele landet. Denne humla ser jo kanskje ut som det de fleste tenker på når de tenker humle. Den har gule og svarte striper, og så har den hvit bakstuss. Så et gult kragebånd og et gult bånd på bakkroppen. Så har vi hagehumle, som også vanlig i hele Norge, bortsett fra i Nord-Finnmark. Den kan jo ved første øyekast ligne litt på jordhumla, men hvis man vet hva man skal se etter, så det lett å se forskjell på disse to. Den ene måten å se forskjell på plasseringen av det andre gule båndet. Det kommer jeg straks tilbake til. Og den andre måten at hagehumle har veldig lang tunge, som dere kan se på et par av de bildene her. Mye lengre tunge enn jordhumla. Og den har også et ganske langt ansikt. Og det fordi den skal nå ned til nektaren på bunnen av kronrørene til blomster som har lange kronrør.
Så da kan man ofte se hagehumler på blomster med lange kronrør, mens jordhumlene ikke får tak i nektaren på slike blomster. Og her ser dere forskjellen på plasseringen av det ene gule båndet. Jeg pleier å tenke at jordhumle har på seg et hoftebelte, mens hagehumle har på seg et bredt midjebelte. For hagehumla har liksom et bånd som er nederst på mellomkroppen, et som er øverst på bakkroppen, så det ser ut som den har det i ja, humlemidja. Da har vi gått gjennom de 6 vanligste artene, og da bare for å ta en litt sånn recap på dem, så ser dere forskjellen på dem her. Vi har altså markhumle, som dere kjenner igjen ved det, at den er rød-oransje på bakstussen. Den har gult kragebånd og er ellers svart og ganske liten. Så har vi steinhumle. Den har tett og jevn svart pels med en skarp rødfarge på bakstussen eller på rumpa. Og da er en huskeregel at steinhumla har blitt truffet av en stein på rumpa, og derfor er den rød. Og så siden markhumle har litt lignende farge på rumpa, så kan man tenke at den ser ut som en steinhumle, men med gult skjerf. Og så hadde vi åkerhumle og trehumle. De er begge rød-oransje på hele, eller brun-oransje på hele mellomkroppen. Men de skiller man fra hverandre ved å se på bakstussen, hvor åkerhumle da også er brun-oransje og trehumle er hvit. Så hadde vi jordhumle og hagehumle, og forskjellen på dem det er da hoftebelte på jordhumle og midjebelte på hagehumle. Pluss at hagehumle har mye lenger tunge enn jordhumle. Ok, da kan vi gå over på de litt mer spesielle artene. Den første av dem som jeg tenkte å snakke om, den vil mange mene er Norges vakreste humle. I tillegg så er det den som er aller mest trua. Den står som sterkt trua på rødlista. Og den har, som dere ser på kartet her, veldig liten utbredelse. Den finnes bare på Østlandet, og så er det funnet noen få eksemplarer i Trøndelag i det siste. De små prikkene fra Rogaland, det er funn som er eldre enn 2010, så den er ikke funnet der i nyere tid. Så hvis du virkelig har lyst til å se kløverhumla, så anbefaler jeg deg å dra til Jessheim eller Gardermoen. Det er der hvor den blitt funnet mest i det siste. Og den er jo, som dere ser, den er helt altså gulbrun, eller veldig gyllen, altså nesten gullfarget over det hele, bortsett fra et svart bånd midt på mellomkroppen, mellom vingene. Og denne har, akkurat som hagehumla, en lang tunge, så den liker å gå på rødkløver, for eksempel, som har lange kronrør, og den er helt klart tilpasset kulturlandskapet, hvor typiske sånne slåtteenger har mange planter med blomster med lange kronrør. I tillegg så våkner denne arten veldig sent, altså dronninghumlene våkner gjerne ikke før 1. juni, og det er først da disse kulturlandskapsplantene begynner å blomstre, så det er helt klart at de har en tilpasning til hverandre. Og hovedgrunnen til at kløverhumla er trua, det er jo at vi mister kulturlandskapet mer og mer. Og så for de av dere som har tenkt å ta sommerferie i fjellet, og særlig da Jotunheimen, Dovrefjell eller Troms og Finnmark, så vil jeg anbefale dere å se etter denne humla her. Det er Norges største humle, tundrahumla, og den finnes bare på de stedene jeg nettopp sa, og bare i fjellet. Det er en utpreget fjellhumleart. Den er lett å kjenne igjen, fordi det er den eneste som har helt svart bakstuss, og ellers så har den litt sånn gyllenbrun kragebånd og et bredt gyllenbrunt midjebelte. Og dette er en av 4 humlearter som er utpreget fjellarter. Og et tips når dere skal se etter humler i fjellet, det er å bruke ørene mer enn dere bruker øynene, og man hører dem ofte før man ser dem. Så da når dere først hører summingen fra en humle, så er det bare å følge lyden av den, og så oppdager dere ganske raskt humla.
Og disse humlene, de flyr opp til over 1500 meter over havet. Så har vi denne utrolig kule humla her. Det er Norges mest spesialiserte humle. Det er også den som har aller lengst tunge. Det kan dere se på det ene bildet her. Tunga er 3/4 av dens egen kroppslengde. Og grunnen til at denne har fått utviklet så lang tunge, det er fordi den har spesialisert seg på, på tyrehjelm. Et annet ord for tyrehjelm er jo lushatt, og dermed navnet lushatthumle. Så dere ser jo bildet av tyrehjelmblomsten nede til venstre her, og da er jo inngangen til blomsten er nederst, og så finner nektaren, den er helt oppe i toppen. Så lushatthumla kryper inn, strekker ut den lange tunga si, og når nektaren helt på toppen. Og det er det nesten bare lushatthumla som klarer. Så da ser dere jo på utbredelsen her, at utbredelsen til lushatthumle er nesten identisk med utbredelsen til tyrehjelm. Den siste humla jeg skal gå gjennom, det er kysthumle. Og hvis dere ser på utbredelsen dens, så forstår dere hvorfor den heter kysthumle. Den er knyttet til eng, myr og lyngmark langs kysten, blant annet kystlynghei. Det er en trua naturtype, og det er litt av grunnen til at denne humla også står på rødlista, som nær trua. Dette er også en veldig fin humle. Den har brun-oransje mellomkropp, og så lyser gul på hele bakkroppen. Og den er i og for seg lett å kjenne igjen, men den kan forveksles akkurat i Nordland, for der har den overlapp med utbredelsen til den nordlige varianten av åkerhumle, og de kan ligne en del. Så for dere som bor i Nordland, vær litt obs på det hvis dere skal ut og se etter humler. Ok, det var de jeg hadde tenkt å gå gjennom. Hvis dere har lyst til å lære mer om humler, så anbefaler jeg å gå inn på nettsidene til La Humla Suse for eksempel. Hvis dere skal lære bort til barn, så er Humlekroken en veldig god nettside. For dere voksne, så kan Artsdatabanken være en veldig god ressurs. Og så anbefaler jeg denne boka, Humler i Norge, som dere kan få bestilt på Nina sine nettsider. Den beskriver alle artene vi har i Norge veldig godt, og er veldig fin å ha med seg ut i felt. Hvis dere har lyst til å ha tips til hvordan dere kan gjøre hagen deres eller balkongen naturvennlig og hjelpe humlene på den måten, så anbefaler jeg dere å gå inn på Naturvernforbundet sine nettsider. Og så er jo to av de humlene jeg har gått gjennom nå, de er på rødlista, og det er flere av artene i Norge som er trua. Og den største trusselen, det er jo at de mister leveområdene. Og både Naturvernforbundet og La Humla Suse jobber for å bevare humlene og hindre nedbygging av natur. Og vi jobber for å få på plass tiltak som skal bevare kulturlandskapet. Så hvis du har lyst til å hjelpe oss med dette arbeidet, setter vi stor pris på om dere blir medlem. Og det kan dere bli gjennom Vipps eller gjennom nettsidene våre. Og da har vi tid til noen spørsmål, så jeg skal se om det har kommet inn noen. Ok, så det er en som spør, er det slik at humler overvintrer i humlekassen? Og det er et godt spørsmål. Det er ikke sånn. Som jeg sa før, så er det bare humledronningene som overvintrer. Og alle arbeiderne, de gamle dronningene og hannene, de dør på slutten av sesongen. Så de nye dronningene, de flyr ut, de parer seg med en hann. Og så graver de seg ned og overvintrer bare noen centimeter under jorda.
Så hvis du har en humlekasse, så må den rengjøres hver vinter før neste sesong. Det en som spør, eller som sier da, at humler kan stikke flere ganger, så da mister de ikke brodden sin og dør slik honningbier gjør. Det stemmer. Humlene, de mister ikke brodden. Men det skal også sies at det skal en del til før humler stikker. De er veldig fredelige, og de stikker ikke før de må, holdt jeg på å si. Altså hvis man tråkker på dem, eller skviser dem litt, eller gjør sånn på håret, og det var en humle der, så kanskje de stikker deg. Men ellers, så det skal litt til før de stikker. Ok, hva de gule klumpene på bildet av kysthumla? Det et godt spørsmål. Det pollenklumper. Så dette da en kysthumle som har samlet pollen fra blomster. Og så har den pakket det sammen på bakbeinet sitt. Alle sosiale humler har noe som heter pollenkurv på det bakerste beinet. Og der pakker den sammen pollen og fester det til en sånn pollenklump. Og så flyr den tilbake med det her til bolet, og så mater den larvene med pollen. Det er grunnen til at de gjør det. Og det er altså, jeg sa at bare sosiale humler gjør dette, fordi det er sosiale humler som har arbeidere. Og så et siste spørsmål. Skal man gi humledronninger honning eller sukkervann? Veldig bra at det spørsmålet kom opp, for det kan være veldig farlig for humlene å gi dem honning. Så det skal de absolutt ikke ha. Og grunnen til det, det er at det kan spre... Altså hvis bikuben som har laget honningen har hatt noen parasitter der, så kan de spres videre til humla, som igjen kan spre det videre til andre honningbier eller... kanskje til og med kan spres til humler. Så veldig viktig, aldri gi humler honning. Hvis du vil hjelpe en sliten humle, så kan man gi sukkervann, men nyere forskning har faktisk vist at humledronningene på våren, de trenger å hvile veldig mye. Så hvis du ser en sliten humledronning, så kan det godt hende at hun bare trenger å være i fred og samle seg i opp til en time faktisk, før hun flyr videre, og dette er helt naturlig. Så det beste man kan gjøre på humlene er faktisk å la dem være i fred. Hvis du ser en humle som har vært sliten og ikke beveget på seg i mange timer, så kan du gi henne litt sukkervann, og da halvparten vann og halvparten vanlig sukker, ikke honning. Ok, da tror jeg at vi runder av. Håper det var lærerikt. De spørsmålene som jeg ikke fikk besvart nå, de vil jeg og Eirin Bruholt fra La Humlas Huse besvare i kommentarfeltet. Og hvis du vil se kurset på nytt, eller ikke fikk med deg starten eller noe sånt, så legges det ut på YouTube, eller du kan se det på Naturvernforbundet sin Facebook-kanal. Og hvis du vil se flere lynkurs, så anbefaler jeg dere å følge Naturvernforbundet sin Facebook-side. Det kommer flere lynkurs, og vi har allerede hatt 2 lynkurs om småfugler, og de kan dere også finne på vår Facebook-side. Ok, tusen takk for nå.